Mitt navn er Kjetil. Jeg jobber som webutvikler på et prosjekt som heter Norsk digitalt fangarkiv. Mine roller i prosjektet har vært ansvar for teknisk arkitektur og utvikling både på fronten og backen. En utfordring med prosjektet har vært å tolke og organisere eksisterende datasett for å så fremstille dette på en så presentabel og brukervennlig måte som mulig. Dette er samfunnsnyttig fordi det per i dag ikke finnes noe digitalt arkiv over nordmenn i fangenskap som er åpent tilgjengelig. Dette vil være med på å sette lys på enkeltindividene som kjempet under 2. verdenskrig. En av de viktigste drivkraftene på jobb må være å kunne jobbe med dyktige kollegaer i et spennende og variert arbeidsmiljø.